Det her, ja, det er skrevet på tavla, det er litt sånn omstående sikkert, ikke sånn, litt digresjonspregene, det var det forelesningsprotokollen nå, så jeg får se det litt bedre å lese den. Nei da, for å spørre si. Her nå, så begynte jeg å tegne opp det her, egentlig det her trykkprisme, sånn som det så ut for lattistopi. Og så sa jeg at det lille punktet på siden her vil ikke klare å vinne over det store trykket, bare bestemt av det meste over. Og faktisk så er det, det er liksom det størrelsen på problemet som er ofte viktig. Hvis du jobber med noe som er veldig lite, nært overflata, så kan du liksom akkurat det her være gyldig da også. At man kan se bort ifra den lille skalken på siden, den lille trykket. Hvis jeg nå tegner inn, det her er da et trykkprisme per lengde til tavleplanet. Det er en gang dybde. Det består av to deler. Det består av den delen. Så består det av trekanten her. Denne delen, den kommer jo rett fra vekta av all væska over, pluss atmosfæretrykket. Langt oppover det. Men det er liksom det bidraget som alt vannet over har. Denne, det blir jo bidraget i trykk som den økende mengden vann over det punktet vi finner oss på har. Hvis jeg kaller da denne rosa for areal 1, så vil vi ha et YC1 midt på, altså arealsentret for det arealet jeg nå kikker på. Ikke tenk på hvordan areal det her trykket virker på i den retningen. Glem det. Bare se på det her som flosset arealer som jeg flytter rundt på reglene. Her er et rektangel. Arealsentret til rektanglet. Det befinner seg halve avstanden fra toppen, eller halve avstand oppe fra bunnen i stedet vi velger å se på det. Det vi kan kalle det for D. Høyden her nå er D. Arealsentret til en trekant. Hvor befinner det seg? Jo, det befinner seg lenger ned her nå. Kanskje der sånn. Det befinner seg 1/3 derifra, eller 2/3 derifra og ned, hvis man kikker på toppen av det. Det er 1/3 B. Trekanten, areal A2. Og så vet jeg det at når jeg jobber med dette problemet mitt, så er det jo resultatkraften fra høyre mot venstre jeg skal finne. Og så sa jeg jo det at den resultatkraften, den virker jo faktisk gjennom det projiserte volumsentret til prisme. Det vil si egentlig det projiserte arealsentret til denne flata her. Som jeg kanskje ikke helt vet hvor er da. Hvor er det her? Denne litt snodige fasongen her. Det er kanskje ikke så lett å finne ut hvor arealsentret er nå. Men det er da vi kan faktisk gjøre noe ganske snedig. Som egentlig stammer fra momentbetraktninger. Husk på, det er arealene her nå. Det er egentlig kraftbidrag som virker i horisontal retning. Størrelsen på arealene er egentlig størrelsen på kraften. Så hvis jeg tar kraft ganger arm da, og summerer for begge de to hendene her, så skal det være det samme som kraft ganger arm for arealsentret til det her kombinerte arealet. Som jeg ikke vet hvor.
Denne typen takkepunkt tror jeg har sett mange ganger før. Jeg har klart å miste noen forelesningsmodeller her. Fordi, hvis jeg nå tar Y, P, vi har en 3 da. Der er areal 3. Så har vi da E3 her nå. Blå er Y på 2. Røde er Y på 1. Nå har jeg kanskje forårsaket litt forvirring. Det vi kaller YC i arealbetraktningen er jo nettopp det vi overfører til vår resultatkraft her, som YP, som volumet til det prismet. Kanskje jeg skal justere det. Jeg tar tilbake, vi kaller det YP. Vi kaller det YC, så blå 2. Og så kaller vi det for YC3. Og den heter jo YC1, som vi har kalt den før. YC3 er lik YP2 ganger med A2. Det blir jo momentet om overflatepunktet, eller hjørnepunktet her, av det kraftbidraget som trekanten har. Husk på, arealet er representativt for kraft. YP er armen. Så det er det vi fotet her. Skal vi kalle P, skal vi se. Sånn, hjelp meg nå. Ser dere en P som har droppet ut. Gang pluss. Akkurat det samme bidraget fra det andre arealet, det er rektangelet. YC1 ganger med A1. Delt på summen av arealene. A1 pluss A2. For det er jo egentlig det jeg leter etter her nå. Jeg er jo ute etter at Y3 ganger hele arealet der, som er representativt for hele krafta, skal tilsvare momentbidraget fra de to. Så jeg tar den og gang dit, og flytter opp der, så er det nettopp det liksom. Så sånn kan man finne den her YC for arealene. Du må bare kikke på en sånn som areal. Og så vet du det at det er jo nettopp det vi kaller YP, når vi skal faktisk jobbe med det her trykkprismet vårt. Fordi arealsentret her, det blir jo volumsentret til prismet. Og volumsentret til prismet produsert inn var jo nettopp det punktet som det er totalkrafta på den flaten. Jeg har allerede fått mange spørsmål, og jeg kommer sikkert til å få mange spørsmål om det igjen. Men bare for å oppfriske størrelsen på krafta som virker her, den finner man med å ta trykket i arealsentret til den faktiske plata som vi jobber med. Den som egentlig ikke skjer her, den vil strekke seg inn i tavleplanet. Det arealsentret er det trykket vi skal finne i for å gange på arealplanet. Det blir krafta. Men når vi skal finne hvor den krafta virker her, så må vi liksom bare snu om oss og så se på det her arealet. Fordi det her er jo projisering av volumet. Og senteret til volumet, når det projiseres inn på den vertikale linja som definerer den rett og slett dybderetningen, så er det gjennom det punktet at den krafta virker. Så det er to forskjellige areal man egentlig jobber med. Man jobber med det faktiske arealet til flaten hvor vi beskriver krafta for.
Og så jobber man med det her trykkprisme-areal. Dere så nå, jeg var noe på selvfølgelig her, for det handler om å se, ok. Men det som jeg ser i arealprismetankegangen, hvis vi bare jobber med arealene, det er det som liksom er P da, når vi skal over på å finne virkelinjer til kraften. Her ser dere jo nettopp det som jeg vil ha frem til. At hvis for eksempel areal 1 er veldig svært, hvis det strekker seg langt bortover sånn, så betyr jo nettopp at vi befinner oss på et veldig stort dyp, eller at størrelsen på problemet vårt er knøttliten i forhold til avstand fra overflata, for eksempel. Så ser vi jo det at bidraget fra denne lille fliken her, det blir jo ikke særlig mye. Dette blir et lite bidrag, dette blir et kjempestort bidrag. Det er på noe som er bestemt mer eller mindre av areal 1. Så det er rett og slett det at denne lille fliken her, den har litt å si hvis man jobber på store dyr. Så ofte så er det så lite at man trenger nesten ikke å tenke på det. Det er de sikkerhetsmarginene man legger inn i de konstruksjonene man lager, vil antageligvis ta høyde for den lille greia her. Uten at jeg helt skal garantere at det må ikke ta opp med forelesere videre i studiet. Men det er litt sånn innenfor hydraulikk. Der jobber man med væsker, typisk sånne oljer, under veldig høyt trykk. Der gir man beng i atmosfæretrykket. Det blir ikke noe i det hele tatt. Fordi at det er så lite i forhold til det trykket man har i oljen, at det er ikke poeng å klusse til regnestykkene med det virkelig videre. Så det er litt sånn, av og til så kan man ha problemer som man kan forenkle litt uten at man nødvendigvis går i saksavdelingen. Hvor var det egentlig her? Jo, vi snakket om de her kreftene som vi skulle bestemme. Vi skulle bestemme krefter på den flata der. Og så brukte vi som fritt legemebeskrivelse her. Og så fikk vi bestemt krafta fra flata på fluidet. Og så vet vi at den er jo da motsatt rettet av krafta fra fluidet på flata. Så det er litt sånn hvordan vi skal finne. Det må dere nesten bare passe på. Står det i oppgaven at dere skal finne trykket fra fluidet på flata? Krafta fra fluidet på flata, så er det motsatt av krafta fra flata på fluidet. Var det rett? Ja, jeg tror det. Det blir litt miksing. Men som vi hadde i forrige forelesninger, vi er nødt til å finne virkelinjer for å kunne si at vi klarer å representere det faktiske problemet ved hjelp av bare en kraft. Den virkelinjen finner vi gjennom volumsentret til når det blir produsert. Inn på den faget. Og nettopp det dere kommer til å bruke i de aller fleste tilfellene i dette faget her er nettopp det. Og det å huske på at arealsentret til en trekant som står sånn, er 1/3 opp fra bunnen. Det kan antakelig spare opp ganske mye arbeid. Ikke arbeid kanskje på tida det tar å slå opp i lærerboka eller noe sånt, men det trenger å huske på. 1/3 opp eller 2/3 ned. Er man ute etter trykket, så er det kanskje ikke så greit å starte på toppen og så legge til 2/3 høyde ganger med ro ganger med G, for det er det som blir trykket fra toppen og ned. Pluss eventuelt der man har noe å starte. Sier vi oss ferdig med den horisontale kraften, eller? Er dere enige i hvordan vi har ganske mye snirkler og bak bestemt en ekvivalent for den trykket eller kraftfordelingen vi har?
vi nå, ok, her. Her har vi virkelinjen som krafta på den siden der. For at det her skal være i ro, så må krafta være like stor. For at det her ikke skal rotere, da er det også i ro, så må den motsatte krafta virke rett på. Det vil si at, så nå kopierer jeg over her, FRSA må være noe som styrer. I X, nei, hva er det? FAX. FAX må da ha den størrelsen som vi har funnet, og så må den virke i retningen motsatt av den vi fant virket fra vannet på høyre siden inn mot det her flyet. Ja. Jeg tror vi skal se en gammel eksamensoppgave etterpå når vi har fullført det her. Men vi har en kraft igjen å finne. Og det blir jo nettopp det vi kan analysere hvis vi betrakter settretning. Fordi det er helt store ro, så det må jo være en kraftbalanse i settretning som sier at summen av krefter er null. Og det blir jo da den som vi kan kalle for FAZ. En eller annen plass opp her. Og hvis vi utfører kraftbalansen, eller hvis vi regner for summen av krefter i settretning, fortsatt lik null, så skal du klare å komme fram til noen ting her. Ok, summen av krefter i settretning er lik null. Hvor er det her fritt legeme som vi nå analyserer? Jo, det er jo det bortpå her da. Så da har jeg på toppen her, så har jeg et trykk. Som er bestemt av atmosfæretrykket, pluss den væskesøylehøyden jeg har. Her er den. Frie overflater opp toppen her. Men pilene burde jo sikkert gått helt opp dit. Skal vi kalle den høyden her noe? Det kaller vi for Z0 da. Det er dybden fra overflaten ned til det fiktive arealet nå som begrenser det her volumet vårt bak. Hva er den krafta? Jo, den er rettet, det ser vi med en gang, rettet nedover. Da får jeg et minusfortegn på den komponenten i regnestykket. Da får jeg rho, G, og så kaller vi for Z0. Og så kanskje da, hvis vi bryr oss om det, tar vi med atmosfæretrykket G18. Så er vi i gang med overflaten. Eller i gang med arealet til den plata. Har vi gitt den noe? Nei, har vi gitt den noe ting? Hva skal vi kalle den da? Vi må kalle den AZ. Arealet vi kan se i settretning. Da har vi gitt den noen navn, som vi har sett. Hvordan andre krefter som virker her? Vi har jo tegnet en FG. Det er jo tyngdekrafter som virker på den massen nedover. Og ja, nedover, da blir det en minus. Vi har litt positiv sett oppover. Så da får vi at det bare, ja, vi kan skrive FG, men vi vet jo at det er jo masse ganger akselerasjon. Så masse må inn, men jeg vet jo at masse er jo det samme som tetthet ganger med volum. Og så kommer G her da. Så der har vi tatt høyt for den krafta. Og så den siste her da, FAZ. Det er jo den som er rettet oppover, som selvfølgelig må balansere de to. Og der skrev jeg en minus, og det var jo feil. Den skal være pluss oppover. Så glemmer vi det.
Så hvis man nå da bare snur det her rundt, tar jeg bort det her, så får man da F, A, Z er lik rho G, Z, 0 pluss B, A, T, N. Ganget med arealet. Pluss rho V, G. Det er ikke så fryktelig viktig hva det her er egentlig, hva som står. Dere vil jo putte inn tall her for retten på det senere. Men her er hele poenget det at for å finne den kraften som virker på en eller annen, så har jeg ikke sagt noe til hvordan fasong det er på plata. Det gjorde jeg ikke i stad. Det gjør jeg ikke nå heller. Men nå kommer fasongen på plata sånn implisitt inn, fordi den vil jo bestemme egentlig volumet av det her vannet her. Hvis jeg nå har hatt en flate som kan si han har gått sånn i stedet for da, så hadde jeg jo tegnet det her øvre horisontale fiktive linjer min på samme plass, den vertikale fiktive linjer min på samme plass. For den kraftbalansen i X-retning hadde jo ikke blitt noe effekt av den endringen i det hele tatt. Akkurat samme regnestykket hadde fått i X-retning. Men nå, i Z-retning, så ser vi at volumet her er jo vesentlig mindre. Enn det jeg startet med. Så i Z-retning så dukker plutselig fasongen på plata opp fordi at den reduserer det volumet her. Og det fysikalske forklaringen bak uttrykket her er at enhver kraft som da skal balansere en mot kraft i fluidstatikkens verden, så relaterer jo det seg til i bunn og grunn å summere tyngdekraft. Husk på denne trykkprisme. Det er jo rett og slett bare tyngdekraftas trekk på alle lagene med fluid. Så egentlig så er jo det her bare snakk om å summere, søyle etter søyle etter søyle, egentlig fra flata og helt opp til verdensrommet, av masse. Og så ganger man den massen med G, og finner man liksom kraftbidraget fra tyngdekrafta på hver søyle. Og så summerer man da, alle de søylene, som er over den overflaten man har. Og når volumet da selvfølgelig er begrenset av plata, så ser vi at en sånn plate vil ha mindre masse over seg enn den her. Den her har jo det her i tillegg. Så da blir krafta større, for selvfølgelig tyngden trekker på mer masse. Tyngdens akselerasjon drar på mer masse. I praksis, rett og slett, ta et eller annet trykknivå ved et eller annet punkt, som på en sånn øvre begrensning på det problemet man analyserer. Finner man krafta der fra det trykket, og så legger man til tyngdekrafta av all massen som ligger mellom flata og det nivået man har. Så har man funnet de kreftene i senteret. Som sagt tidligere, det kan jo være en utfordring nettopp å finne her volumet. Hvis det er en veldig kompleks geometri, så kan det faktisk innbefatte en god del arbeid å prøve å finne. Men det er noe sånt vi kanskje kan støtte oss på med hjelp av tegneprogrammer som vi har brukt for å beskrive det flaten. Så det tror jeg skal være overkommelig i det praktiske. Et spørsmål? Fluidstatikk er egentlig bare å ta høyde for tyngdekraft på masse i begynnelsen.
i alle mulige henseender. Bortsett fra når vi skal snakke om rotasjonsbevegelse. Da er det litt andre tanker utover, men der også er det i bunn og grunn snakk om at man må balansere tyngdekraft. Ok. Vi har funnet størrelsen på krafta. Den kan vi her. Virkelinja da, på krafta. Jo, da er det faktisk den samme typen fremgangsmåte som vi bruker for å finne det, som jeg visket ut her, der man ganger opp arm med arealet, og så summerer man bidragene, og så deler man på totalareal. Det gjør man her da. For her, hvis vi nå fortsetter å tegne med hvitt, sånn at det er opprinnelige hvite volumer vi jobber med. Her da, så har jeg en masse som dras på i en av tyngdekrafta. Og et eller annet punkt kan jeg lage meg et slags lokalt origo, og så sier jeg, ok, armen her, ganger med den krafta, det er et moment. Det er bidraget fra den massen her til momentbalansen under punkt. Og så har jeg jo ovenfor, så har jeg da et annet volum. Det er liksom utenfor problemet mitt når jeg skal finne krafta. Greit nok, det definerer trykknivået, men jeg har ikke brukt noe mye her. Men oppenfor her, så er det da et annet volum som har en masse som trekkes på. Og igjen selvfølgelig fordi at det her elementet ikke skal rotere heller. Det står i ro, så det er ingen translatorisk bevegelse, det er ingen rotasjonsbevegelse. Så må jo da, kanskje jeg skal ta den her med rosa, sånn. Så må da den virkelinja til den krafta jeg fant, beskrevet her, være sånn at den balanserer nettopp de. Så her, sånn kan man finne den faktiske virkelinja til den vertikale kraftkomponenten. Tar jeg den krafta her, og så krysser jeg med den armen her. Det skal vi gå tilbake til, men altså, når jeg ikke har 90 grader, så er det ikke bare gang arm og kraft. Så må jeg krysse vektorer. Og så legger jeg til den, samme uttrykket her. Kraft ganger, eller kraft krysset med arm. Det må da være lik den krafta krysset med denne. Og i praksis så vil det jo være sånn at ja, sånn som egentlig er tegnet, den faktiske virkelinjen til krafta, resultatkrafta er funnet som virker fra overflaten på fluidet, den må jo ligge mellom de her to. Så hvis man skal hjelpe på krefter på flata, så kan det også være viktig å ha et skjele til nivået som man jobber på, dybden som problemet befinner seg på. Fordi hvis denne dybden her er kjempestor, tenk oss da, hvis jeg holder meg til blå, det blåe volumet som sitter opp her nå, det er liksom en kjempestor dybde. Og så har jeg det her lille, rare fnutten min på her. Så vet jeg jo at det er en kjempestor masse her nå. I forhold til den massen her. Og det vil jo dra den krafta her, sin virkelinje, mye nærmere den enn den. Så hvis man vet at man jobber med små problemer i forhold til de trykkene involvert, så kan man kanskje klare seg uten å begynne å prøve å finne det her volumet for å finne hvor det har sitt volumsenter, eller massesenter. Da kan det kanskje være akseptabelt nok å bare si at virkelinja er rett imot den
tyngdekrafta sin virkelinje ned fra all væska over. Jeg tror vi skal bruke de siste minuttene til å se på en eksamensoppgave. Det jevnlig oppgave som gis på fluidstatikk. Her det rett og slett skal ikke zoome her. Dette bare en litt sånn teaser. Her har dere kromflate. Den halvsirkelen her som stikker ut, det en kromflate. Så vi kan lese bakgrunnen for oppgaven. Akvariet i Trondheim skal bygge en ny saltlandstank og ønsker å tilby de besøkende en spektakulær opplevelse. De ønsker å bygge en sirkulær sylinder som er åpen mot atmosfæren i begge endene, som de besøkende kan gå gjennom. Det den der, det han ønsker seg. Her skal du kunne gå tvers gjennom oppreist og kikke på alt. Det kanskje litt dyrt. Så de har som en sånn backup-alternativ at kanskje man bare skal lage en halvsylinder inn i veggen på akvariet. Så skal man undersøke. Dette det jo da en kromflate. Selvfølgelig veldig enkel krom, for det jo en halvsylinder. Eller en halvsirkel da, sett på tegningen vår. Men like fullt, vi må ha retten på krefter på. For å kunne vite hvor stor eller hvor sterk vi nødt til å dimensjonere. Så det var vel en del av oppgaven, tror du? A, finne et uttrykk for oppdrift. Ok, starter med oppdrift faktisk. Oppdriftskraften som virker fra vannet i tanken på sylinder. Det den oppdriftskraften. Overraskende mange får feil når man spør om oppdrift. For man tenker ofte alt for vanskelig. Det har vært videregående nok til å finne oppdriftskraften. Fortrengt volum, ganger med tetthet, ganger med G. Det er den kraften av oppdrift. Det skal vi gå tilbake. Men det er jo det vi har lært på videregående. Vi skal lære litt mer detaljert og forklare hvorfor det faktisk er litt mye sånn. Og så, ja, på grunn av høye kostnader, så sjekker vi til andre muligheten. Finn uttrykk for nettokraft i vertikal retning som virker fra vannet på den øvre kortslideren, på den nedre kortslideren og på halvslideren. Ok, kortslideren det er to delene her da. Ja, bare for å kjapt forklare hvordan man regner på det. Så tar vi den øvre først. Da er jo egentlig flaten sånn. Da finner jeg krafta som virker på den horisontale linjen jeg legger over overflata. Rett og slett så trykker på det nivået ganger med arealet. Og så legger jeg til volumet her, som da, altså tyngdens bidrag fra det volumet der, som er det som denne korslinjen må virke med i linjen. Og volumet her, det finner man jo. Det er rett og slett kvadrater minus kvartsirkel. Det er lett å finne her. Det er den kraften. På den nedre, som da blir den her, der er det kanskje ikke like lett å se hva man skal gjøre. Men akkurat som man her tar et nivå inntrykket, og så legger man til bidraget fra tyngdekrafta når man legger til masse over overflata, går ned her. Så kan du ta trykket her, gange opp med arealet, på den fiktive horisontale plata, og så trekker jeg fra tyngdens bidrag på den massen her. Så er det det. Det var vertikal kraft. Horisontal kraft. Umøymelåfing. Ja, det er et uttrykk for resultantkraft. Resultatkrafta er jo, så vi har jo allerede brukt resultatkrafta som et begrep. Men nå er jo resultatkrafta selvfølgelig vektorsummen av
X-komponent og Z-komponent. Så her nå, en eller annen plass her, så det resultatkraft som selvfølgelig har den lengde X-retning, den lengde Y-Z-retning, som da virker hele veien der. Så det den de står. Og flere sånne delpunkter her. Den resultatkraften som virker fra vannet på halvsylinderen består jo da av X-retningen og Z-retningen. Z-retningen totalt som virker fra vannet på halvsylinderen oppe der. Hva tror dere den er? Da trenger dere ikke å ha regnet drøyt på det, hvis dere har fått det svaret på oppgave A. Det er halvparten av det sylinderen for oppdriftskraft. Oppdriftskraft er jo Z-retning. Så selv om man skulle regne ut her da enkeltvis, det da, så har man egentlig fasiten allerede. Det er halvparten av oppdriftskraft. En ting som er snedig med sånne sirkulære flater, eller flater som er deler av sirkler, det er at resultatkraften faktisk alltid vil peke gjennom origon. Det er en liten detalj som kan hjelpe dere spare en del tid. Så alle trykkrefter her nå er forskjellige størrelser, men de virker normalt på flata. Normalt på flata er jo i radial retning. Så resultatkraften ender opp med å måtte være i radial retning. Så den krysser sentrum av sirkelen. Og hvis det her er et skikkelig tungt fluid, som har altså stor tetthet, så øker trykket masse når det går ned her. Hvis det er tilfellet, så vil resultatkraften vinkles bare lenger, så blir det større selvfølgelig. Så blir det vinkles mer. Så det vil man se. Vinkel til resultatkraften er jo rett og slett sånn at tangens, den vinkel her, den har jo tetta igjen da. Tangens til tetta er jo Z kan bare være generelt, Z-komponenten, helt på for eksempel X. Tangens til tetta. Ja, vi skal plukke opp tråden her neste forelesning også, som faktisk er i morgen tidlig. Så jeg tror det er S6, men det står på planen, i hvert fall, hvor det skal være. Så da håper jeg vi ses i S6 klokka 8.